Leisen, hvor det går? Dere har vel skjønt den nå etter hvert, hva det betyr. Det nok en nydelig dag i paradis. Hva ellers? I dag så befinner jeg meg mellom det fjellet der som heter Mont Blanc du Tacul, og det fjellet der som Aiguille du Midi. Det fjellet jo ingenting nytt på kanalen her. Jeg akkurat nå på fransk side, men målet å komme seg over til den italienske siden som vi ser bak meg her. Det som hadde vært mest optimalt hadde jo vært å komme seg helt over til den gondolen som heter Skyway Monte Bianco til toppen av Hellbronner. Men vi får rett og slett se hvor langt det mulig å komme. Hovedgrunnen til at jeg i dag mest fordi jeg har lyst til å bli litt bedre kjent akkurat på denne delen av fjellet. Så jeg har ikke med meg noe verktøy som gjør det mulig å fly i dag. Jeg har bare med meg ski. Riktig nok en litt spesiell type ski. Denne her kan jeg bruke til å gå på tur med. Som du ser så kan jeg løfte foten. Jeg kan også låse foten når jeg skal kjøre nedover. Så det jeg holder på med i dag, det det vi på norsk kaller for randonee-ski. Randonee det franske ordet for tur, så det et fransk låneord som eksisterer på norsk. Men det som veldig rart, det at franskmennene kaller det her for skitouring, og ikke randonee-skiing. Så akkurat det bare en litt artig observasjon. På norsk så heter det randonee, randonee-ski, og på fransk heter det skitouring. Ting trenger vel ikke alltid å ha en perfekt logikk bak seg, ikke sant? Men med det så sier jeg velkommen tilbake til en ny episode. Bli med på tur, så skal vi se om vi kommer oss helt over til Italia. Krysser fingrene for det. Dette første gang jeg bruker skiene mine denne sesongen. Det ikke ofte at jeg har muligheten til å stå på ski i oktober. Men her i Alpene det mulig, dersom du har utstyr som gjør at du kan komme deg litt ut i terrenget. Det kjennes litt uvant å bruke utstyret i dag. Sist jeg hadde ski på beina var i mai. Selv om det å stå på ski litt som å sykle, så det alltid litt uvant første dagen i ny sesong. Men som alltid, det herlig å sette noen svinger gjennom snøen igjen. I dag det mange som på fjellet, og det ferske skispor flere steder. Jeg ventet en stund før jeg dro opp i dag. Jeg ville nemlig vente på at de litt mer erfarne fjellfolkene skulle sette noen ferske skispor. Jeg ikke veldig godt kjent i denne delen av fjellet, og ville derfor ha noen skispor som var mulig å følge. Med randonee-ski det veldig enkelt å bytte fra kjøremodus til gå-modus. Nå har jeg kommet til et flatt parti, og har derfor løsnet på det bakerste festet, slik at jeg kan løfte hælen når jeg går. På den måten kan jeg bruke skiene mye mer effektivt. Når jeg senere kommer til et parti hvor det på ny går nedover, så kan jeg låse det bakerste festet igjen. Da sitter hælen min fast i skien, og jeg kan bruke skiene veldig effektivt nedover. En slik løsning gull verdt når man ferdes i høyfjellet på vinteren.
Det å stå på ski utenfor en skiresort er veldig populært i mange land, hvor man har enkel tilgang til fjell. I både Norge og Frankrike er dette en populær måte å ferdes i fjellet på. Det er noe eget med å sette svinger i snø som ikke er preparert eller behandlet på noen måte. Denne snøen er myk og behagelig. Man får følelsen av å bare flyte av gårde på naturen. Jeg vil påstå at dette er helt på nivå med å fly. Det gjelder å holde seg selv litt i skinnet når man ferdes her i fjellet. Dette er ikke stedet hvor man kan kjøre så fort man tør. Dette er et sted hvor man skal nøye seg med enkle og kontrollerte svinger. Vi er nemlig på en isbre, og isen, den kan forandre seg hver eneste dag. Når man følger ferske skispor, som jeg gjør nå, så er det best å holde seg nærme de. Om jeg så bare svinger 10 meter ut, så kan jeg risikere å falle ned i en bresprekk. Mange av bresprekkene er lette å se. De er gjerne kjempestore. Vi har et perfekt eksempel på min høyre side. De bresprekkene på min høyre side er lette å se, og de vil naturligvis være enkle å unngå. Det betyr derimot ikke at det er de eneste jeg har foran meg. Tilsynelatende ut av ingen steder, så dukker det opp 2 til. Og det er disse som er farlige. Begge disse bresprekkene er så små at det er vanskelig å se de før man har de rett foran seg. Derimot er de begge store nok til å sluke meg hel. Det er knapt 5 meter mellom de, så derfor er det viktig å holde seg nærme det oppmerkede skisporet. Shit. Jeg var aldri bekymret på noe tidspunkt. Men de kom veldig brått på. Jeg ble overrasket, og jeg kvapp litt til. Det skal jeg innrømme. Jeg så at det nærmet seg et parti hvor jeg ikke hadde full oversikt. Derfor bremset jeg inn hastigheten og kjørte midt i skisporet. Jeg vet jo at det kan være mindre bresprekker i nærheten av de store. Og det er ikke de store som er farlige nødvendigvis. De som er farlige er de små som man ikke ser med en gang. Og gjerne de som er så små at snøen ligger over de, slik at de er helt usynlige. Så her på breen er det viktig å ikke la seg rive med. Her på breen må man være på sin vakt, og man må følge med rundt seg. Så, da er jeg kommet hit. Jeg er på italiensk side, så vidt det er. Men dersom dere husker fjellvettregel nummer 8 fra forrige episode, så sier jeg på ny hit, men ikke lenger. Gondolen opp til Hellbronner er rett der bak. Men mellom meg og gondolen til Hellbronner så er det ganske mange bresprekker. Og skisporene som jeg har fulgt, de begynner også å bli litt utydelige. Som jeg sa i forrige video, man burde ikke være i tvil om hvor løypa går når man er i det her miljøet. Her er plassen å være helt sikker på.
Så jeg kom derifra. Så jeg har hatt en aldeles nydelig skitur ned hit. Jeg fikk noen kjempefine svinger der. Jeg møtte også på noen italienere som kom gående på vei opp til den franske siden. Og det var herifra de kom, men jeg synes det er litt utydelig nøyaktig hvor de har gått bakom meg her. Så da er det best å ta det sikre før det usikre. Så hit, men ikke lenger. Så nå så skal jeg ta på skiene mine noe som heter feller, slik at jeg kan bruke de oppover og komme meg tilbake til den franske siden. Det blir en tung tur, for vi er ganske høyt oppe, men nå er jeg her, så nå får jeg bare løse det. Feller er veldig nyttig å ha med seg når man er på tur med randonee-ski. Dersom det kommer et parti med veldig mye oppoverbakke, så kan jeg feste disse på undersiden av skiene. På den måten kan jeg gå rett oppover på skiene, uten at de begynner å skli bakover. Med fellene festet, og skiene på ny satt til gå-modus, så er det bare å begynne å gå oppover. Jeg skal nå ta meg tilbake til Aiguille du Midi. Deretter skal jeg ta gondolen ned igjen til Chamonix. Det moderne utstyret som tilbys for utendørssporter er helt fantastisk. Det finnes nesten ingen grenser for hvor det er mulig å ferdes i dagens samfunn, med alle løsningene som finnes på markedet. Men det finnes en bakside med det. Utstyret koster mye penger, og man samler ofte opp veldig mye av det. Iblant skulle jeg ønske at jeg hadde en litt enklere hobby. Strikking og brodering, for eksempel. Det er noe jeg aldri har prøvd. Men jeg ser for meg at man kan klare de hobbyene med mye mindre utstyr enn det jeg har med meg på tur i dag. Så, da har vi kommet så langt. Jeg har brukt cirka en time ifra der nede ifra og opp hit. Jeg vet ikke om man kan se det på kamera, men det er en gruppe med skigåere som er omtrent der nede som jeg snudde. Så jeg var ikke på bærtur. Jeg var på et trygt sted, men allikevel. Jeg er her primært i dag bare for å utforske og se etter potensielle turer som går an å gjøre på et senere tidspunkt i sesongen. Men det er selvsagt betryggende å vite at jeg var på rett sted. Jeg var der du skal være dersom du har tenkt å gå opp til Hellbronner-gondolen. Men med tanke på alle bresprekkene som er oppover der, alle de veldig koselige bresprekkene, så skal jeg nok gå på tur neste gang med noen som kan hele veien, med noen som har vært der før. Man skal være forsiktig med hvor langt man går når man er alene på en sånn plass. Jeg er ikke helt alene, det er andre folk på fjellet rundt meg. Jeg har en gruppe med skigåere der oppe, og jeg har en gruppe med skigåere som kommer bak meg. Jeg hadde aldri vært her i dette miljøet dersom jeg var helt alene på fjellet. Så koko er jeg ikke. Det er naturligvis tungt å gå i denne høyden, men det er 2 timer nå til siste gondol. Derifra, Aiguille du Midi. Så jeg får vel bare
trykke på, så jeg rekker den. Tror 2 timer opp dit skal holde greit, men vi får se. Noe av utstyret jeg har på meg i dag, er utstyr jeg håper å aldri få bruk for. Til eksempel, på kroppen min har jeg festet en skredsøker. På den måten kan folk lettere lete meg opp dersom jeg skulle bli tatt av snøskred eller bli fanget i en bresprekk. Jeg har også på meg en klatresele. I høyfjellet bruker man klatresele når man står på ski. Hensikten med det er å gjøre det enkelt og eventuelt evakuere en person som trenger redning. Jeg håper selvsagt at det aldri skal bli aktuelt. Men man må ha det utstyret med seg, i tilfelle det verste skulle skje. Nå nærmer vi oss. Cirka en time til, kanskje. Så jeg skal nok rekke gondolen med god margin. Men bare for å få litt ekstra energi de siste par hundre meterne, så kan vi fylle på med litt sukker. Og da har jeg selvfølgelig pakket med meg Hva i skal det her forestille? KitKat for... Det må være den der svensken jeg satt og drakk øl med i går. Han har tatt Kvikk-lunsjen og byttet den ut med en KitKat. Altså, det her er noe forbanna drit. Det her er... Ja. Nei, jeg skal ikke begynne engang. Takk og lov for at jeg er her oppe i høyfjellet. Eller så hadde det her ødelagt dagen min totalt. Det finnes et par ting man bare ikke kødder med i Norge. Og det er å blande KitKat med Kvikk-lunsj. Det er ikke det samme. Altså, han gjorde vel ikke det. Herregud, den nekta. Den må være her en plass. Takk og lov. Satan, der var jeg nervøs. Det her er tursjokoladen i Norge. Den eneste som finnes. KitKat, det er bare en billig kopi som kan ryke og reise til. A few moments later. Nå har jeg spist Kvikk-lunsjen. Nå er jeg glad igjen. Nå kan vi fortsette videre oppover. Hva er uttrykket nå igjen? Ut på tur, aldri sur? Vel, det går faktisk en grense. En KitKat som har tatt plassen til en Kvikk-lunsj, kan gjøre at den grensen krysses. Selv den gladeste nordmann på tur kan få hele uken sin ødelagt dersom du bytter ut Kvikk-lunsj med KitKat. Dersom du skal lære deg norsk, så kan du lære deg dette med det samme. Kvikk-lunsj er den eneste originale tursjokoladen. KitKat er en billig kopi som smaker prutt og bæsj. Dette er ikke oppe til diskusjon. Jeg sier det bare som det er. Men jeg har heldigvis en Kvikk-lunsj i magen. Så derfor er jeg en veldig glad nordmann på tur akkurat nå. Dette stedet er vakkert. Så ubeskrivelig vakkert. Jeg tror ikke kameraet mitt klarer å fange helt det jeg ser i virkeligheten. Dette er så mye bedre på ekte enn det er på video. Men det er samtidig svært tungt å gå i denne høyden. Akkurat nå er jeg på ca. 3750 meters høyde. Og det er merkbart at luften er tynnere. Det krever mye mer energi å bevege seg her i høyfjellet enn jeg ville brukt på å gå på ski lavere nede.
Så nå begynner jeg virkelig å merke det i kroppen. Jeg er ikke veldig vant med å gjøre fysisk krevende ting på denne høyden. Jeg er glad for at jeg har beregnet god tid opp igjen, slik at jeg ikke trenger å stresse med å rekke siste gondol. Siste etappe er opp ryggen der. Og det er jo også det tyngste partiet på hele turen. Jeg sa feil i sted. Det var ikke 2 timer til siste gondol. Det var 3 timer til siste gondol, når jeg så på klokka. Jeg bare så feil. Så akkurat nå så er det 1,5 time til siste gondol ned igjen til Chamonix. Så fra bunnen av dalen bak meg her, så har jeg brukt ca. 1,5 time opp hit. Det er jo ok. Blytungt selvfølgelig, men det er nok mer fordi jeg ikke er vant med å gå så veldig mye på denne høyden. Jeg er vant med å være på denne høyden, men jeg er naturligvis vant med å fly ned. Hvilket selvfølgelig ikke akkurat gjør deg fit. Så det er bra at jeg kan gjøre litt slike ting også, av og til. Men nå har jeg 1,5 time på å komme meg opp dit. Det skal gå fint det. Men det blir nok den siste gondolen jeg reiser ned med. Det ser ikke langt ut, men det partiet jeg har foran meg på den høyden her, med den tynne lufta som er her oppe, det er ingenting jeg er vant med fra Norge, for å si det sånn. Våre fjell er ganske spektakulære, men det her er noen helt andre beist. Etter å ha tatt en kort pause for å fylle kroppen med luft, så fortsetter jeg de siste meterne på ski, før jeg ankommer ryggen opp til Aiguille du Midi. Herfra kan jeg ikke lenger fortsette på ski og feller. Nå må jeg finne frem stegjerna som jeg har i ryggsekken min. Stegjern er som brodder på steroider. Det er en slags skosåle med kraftige pigger som jeg kan sette på skistøvlene mine, slik at jeg lettere kan få fotfeste opp den bratte ryggen. Skiene må nå festes på ryggsekken. De må festes ordentlig godt, slik at de ikke kommer i veien på noen måte. Når jeg nå skal klatre opp ryggen, så trenger jeg å fokusere. Det er bratt, og det er langt ned på begge sider. Dette er ikke et sted hvor man har lyst til å gjøre noe feil. Det er så bratt opp her, at det er på grensen til at vi kan kalle det klatring. Det er delvis derfor klatring er noe jeg ønsker å bli bedre på. Trikset for å ta seg trygt oppover her er å ikke stresse. Ikke ha dårlig tid. Ikke forhaste seg. Her skal man ta ett steg om gangen, og man må forsikre seg at man står stødig før man tar neste steg. Dersom man klarer å holde pust og puls under kontroll, og fokuserer på å klare ett steg om gangen, så er du plutselig oppe i trygghet, før du vet ordet av det. For en dag, for en dag, for en dag. Herregud. Chamonix skuffer aldri. Det er bare greit. Nå er jeg tilbake på toppen av Aiguille du Midi. Det er litt kaldt, så jeg skal ta på en litt varmere jakke.
Den her er alt for varm til å gå med, men den er veldig perfekt til å ha i sekken. Så jeg kan ta den på meg når jeg kommer opp og det blir kaldt. Så på den siste klatringen så knakk jeg ene staven min. Det var jo litt dumt, men det gikk fint. Jeg hadde den andre staven, og så hadde jeg isøksa. Så det var ikke noe problem å støtte seg. Staven er dessuten 10 år gammel, så det gjør egentlig ingenting. Det går helt fint å kjøpe en ny hvert 10. år. Etter en sånn tur så har jeg selvfølgelig fortjent et trofé. Og med den utsikten over Mont Blanc så passer det jo med en øl fra Brasserie du Mont Blanc. Og det som er helt fantastisk er at det er fortsatt 30 minutter til siste gondolen skal gå. Så med det sier jeg... Oi. Den brusa over. Ja, med det sier jeg skål, var det jeg skulle si. Så sier jeg skål. Lurer på hvorfor den brusa over. Den må jo være ristet. Det er rart. Jeg har jo vært superstabil i hele dag. Ça va bien? Ouais. Ouais. Jeg har ingen forklaring på hvorfor den var ristet. Finns ingen mer perfekt måte å avslutte en lang skitur på. Jeg har et litt ambisiøst mål til vinteren, å komme meg opp på toppen av Mont Blanc, som vi ser der borte. Men det blir en annen dag. Ikke i dag. Kanskje senere i vinter. Nå skal jeg nyte utsikten en halvtimes tid. Så da tenker jeg at det er fornuftig å runde av dagens video her. Tusen takk for at du har sett på i dag. Så ses vi snart i en ny video. Ha det bra.